Abdi la beauté est tombée. Elias Sop. On en est un. Contrôle bord gauche. Attends, boys. Go attack. Du kan følge inn og lave til Elias. Flytter vi etter Elias. Stå etter. Spill bra. Robby og Daniel. Å, Theo. Å, Daniel. Godt, boys. Kom i boks, gutta. En mot en. Og dere? Da må dere to jobbe sammen. Åpne opp linja, Rosi! Skjønte du han? Å, Mikael! Og så må vi gå etter! Kom igjen, Jakob! Først på denne gang! Ok, heng med nå, gutta. Yes! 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 Åh, litt før. Kom an, Elias! Kom an! Rett på! Den er du mål på! Yes, kom til Even! 3 mot 3! 4 mot 3! Hold tempo! Hold tempo! 3 mot 3! 3 mot 2! Pass til Even! Bra ball! 3! Kom i box! Ei! Ned igjen, Asla. Håkon, du må ned, Asla. Kom igjen. Du er masse, du er pigg, så du må løpe. Bevegelse! Bevegelse! Ole! Yes!